Det har vært en hyggelig dag. Vi var heldige med været. Det setter så klart en god ramme på arrangementet. Spennende å følge kampen hele dag. Mange timer. Dere har stått på. Dere har stått på fælt. Dommerne har stått på. Det er jo noen eldre herremenn, disse dommerne, så de begynner jo å bli slitne. Jeg skjønner jo det. Men spillerne er unge og spreke. Til slutt da, så blir det jo en vinner. Og jeg vil først takke Bjørvika for innsatsen. Og de ga vinnerne sentrum en god kamp. Gratulerer så masse med NM-seier til sentrum. Jeg tenker at vi tar runners up, medaljer og pokal til dere. Så hvis en spiller kommer fram, eller du kan overrekke først premiene her, medaljene her. En spiller, vi klapper en spiller fram, får hver sin medalje, og så tar vi pokal til slutt. Så kan vi klappe en fram. Hanna Jas har jo spilt langt 100 i dag, og det er ikke bare laget i 100 i en NM-finale. Jeg tror kanskje det er bare en eller to som har gjort det tidligere. Jeg gratulerer, Jas, og stå på. Du er en av de beste spillerne, og det har du bevist gang på gang. Stå på. Så tenker jeg at presidenten kan ta med pokalen, runners up pokalen bort til Bjørvika og overrekke den. Takk for god innsats og god kamp, Bjørvika. Da vil jeg be Mubasher å komme her og si et par ord om hans gode planer i fremtiden for Arbeiderpartiet, for Norge og for Oslo, for cricket. Bismillahirrahmanirrahim. Hei alle sammen. Aller først vil jeg takke dere for at jeg blir invitert her. Både cricketforbundet og de alle ledende som har invitert meg. Gratulerer til sentrum for å vinne NM-finale. Og gratulerer Bjørvika for en god kamp. Som dere vet at jeg heter Mubasher Banaras. Jeg er bistående kandidat for Oslo Arbeiderparti nummer 23. En av mine kollegaer har vært allerede i dag tidlig. Vi vil at idrett skal stimulere i Oslo. Arbeiderpartiet vil at vi skal tilrettelegge for idrett. Dette gjelder både cricket og landshockey. Jeg har vært i dag tidlig på landshockeykamp på Mortensrud. Veldig fascinerende å se. Og det jobben som dere gjør her i banen betyr enormt mye. Både for integrering og for helse, og for at dere skal utvikle dere som medmennesker. Jeg har sittet i Grorud bydel som leder helse og sosial og BU-nestleder. Av virke jobber jeg som lege og kommuneoverlege. Jeg er veldig opptatt av at vi skal tilrettelegge for at alle skal ha like muligheter for at man skal delta aktivt i samfunnet. Jeg har hørt i mange andre fora er at innvandrere generelt er lite representert i idrett. Det er en grunn til det, folkens. Det er fordi at vi har ikke rette baner. Par i dag er cricket er den idrett som er mest voksende i Norge, i Oslo. Og det har jeg talt på. Dette har jeg talt på. Men så er det slik at det er også et faktum at cricket mangler fortsatt en internasjonal standard cricketbane. Det har vi ikke. Jeg har sittet i programkomiteen, der har jeg fått god veiledning av Shabazz Tariq som står her. Og vi i Arbeiderpartiet vil absolutt jobbe for at det skal være et internasjonal standard cricketbane i Oslo. Og da har vi sagt to muligheter. Vi har en på Mortensrud, og det andre det har jeg hørt om Grorud bydel, Huken Puttverk. Gutta som kjører drosje vet hvor det ligger på Ammerud. Den skal nedlegges om 1-2 år. Og Arbeiderpartiet har programfestet, både sentralt og lokalt. Når den huken skal avvikles, så skal det bygges internasjonalt cricketstadion. Og jeg kan stå her og si at jeg skal jobbe hvert eneste minutt for den saken, for at den skal komme videre. For at jeg skal ha noe å si, for at Arbeiderpartiet skal ha noe å si, da trenger jeg deres støtte. Dere må bruke deres stemmeretten. Ikke bare her i Ekeberg eller Sønnosan, i hele Oslo.
Dere må få ut, gå ut, stemme, både dere og deres familier. For å gi en kort setning, i Oslo Vestkant er det valgdeltakelsen 80-85%. I Groruddalen er det kun 40-45%. Det er enormt stor forskjell. Så hvis vi skal få mulighet, hvis vi skal bestemme, da er det viktig at valgdeltakelsen skal gå opp. Og da er det viktig at alle som hører meg, dere må spre budskapet. Jeg sier ikke dere skal stemme på meg, jeg sier stemme på Arbeiderpartiet. Om dere vil at vi skal komme inn med en andre bakgrunn, stem på nummer 23-29, jeg, Jon Nasser, og Dalit, og fra Sønne Nordstrand, kandidater fra Sønne Nordstrand. Vi skal jobbe for dere. Jeg har hatt god kontakt med Hermen Tanvir, med Raisa, med Espen, og jeg skal gjøre min beste for at dere skal ha mer midler, dere skal få krikket bane, dere skal ha mer ressurs. Tusen takk, stå på sammen, jeg vil sterke dere. Tusen takk, Mubashibai. Vi setter en stor pris for din tid, og håper det blir... Ja, det blir masse innsats bak dette her. Det er veldig mange som har vært veldig bekymret for at det har vært mye vann på cricketbaner i det siste. GS har virkelig stått på i de siste dagene for å finne en mulighet eller en løsning sånn at ikke flere kamper går, sånn at ikke flere kamper blir avlyst. Så vi holder på, men da, hvis vi er heldige så klarer vi å få et eller annet som vi klarer å få bort vann fra banene. Så vi håper at vi får en løsning. Tusen takk, Espen, for innsatsen din. Nå vil jeg be... Malik Sarwar sahab, kanskje ikke dere kan gjøre? Ja, Malik sahab, klart. Angus, sahab, idar aina. Ja, apne dere, sahab. Ja. Han er også en cricket-lover, vet du, så da vil vi at han skal overrekke Man of the Match-premien. Ayaz Bhatti! Da ber jeg alle sentrumgutta komme frem og ta imot deres medaljer. Men ikke åpne dem. Det er fint om dere kan levere det tilbake sånn at dere får det på avslutning. Er det sånn det er, Espen, eller? Denne kan vi ta. Ja, det er greit. Den kan dere ta med. Ellers så får dere ikke komme hjem av fruen deres, vet du, faen. Så det er fint. Noe må dere ha med hjemme, vet du. Nebil, du mer av Lillevåg. Veldig bra, Omer. Veldig bra bowling. Patrick, veldig bra. Kashik, veldig bra bowling i dag, Ibi. Adil, unge gutta. Omer, 3-4 vikis i dag. Hassan, veldig bra. Og Nebil, veldig bra. Og helt på slutten så vil jeg be Tariq Shabazz å komme frem og overrekke den store kongepokalen til sentrum skipper Mr. Akhtar. Ali bhai zara picture to khich do Akhtar zara pakad ke rakhna zara. Sentrum har virkelig bevist at det er en av de beste lagene i Norge. De er NM-mester, og vi takker Oslo som var NM-mester i fjor. Så jeg håper virkelig ikke at det blir noen andre lag, men det er veldig godt å prøve. Og så er det veldig viktig, de lagene som har spilt i dag, de rydder etter seg. Det er veldig viktig, ellers så sender vi bøter. Vi har ikke glemt det, vi er fortsatt på jobb. Så jeg glemmer aldri dette her med rydding, fordi at om vi får et klubbhus, så er vi rydding det viktigste. Så tusen takk for i dag, alle sammen som var her i dag, og så håper vi å se dere.